Velkommen til Lillehammer! Mariakirken er bispedømmets nordligste menighet, og det er en stor menighet. Den dekker nesten hele Oppland. Vi har Gudbrandsdalen, vi har Mjøstrakten nedover mot Skreia, og så går helt opp til Dovre. Så vår menighet består av helt vanlige mennesker, og omtrent halvparten kanskje er fra Polen. Jeg vet ikke helt nøyaktig, jeg har ikke sett så nøye på tallene, men noe der omkring. Vi har en del fra Litauen, og så har vi mennesker fra hele verden. Så det er en fin blanding. Noe av det beste er at jeg har forholdsvis god tid til å møte mennesker, til å snakke med mennesker. Vi har fantastisk natur. Vi har jo tre nasjonalparker innenfor time og halvannens kjøring. Det er jo Rondane, det er Dovre, det er Jotunheimen. Så når du er glad i natur, så er det et fantastisk sted å være. Og så har vi også nettopp fått nesten en ny bygning, hvor kirke her på Lillehammer er nettopp renovert. Så vi har fantastiske lokaliteter å være på. Vi har en vakker kirke, og nå om to uker så åpner vi også en kirke på Gjøvik, nye Sankt Andreas kirke. Så vi har det bra. Men fremfor alt så er det fine mennesker, det er flott natur, og så er det også dette at jeg har tid til å kunne møte menneskene og være sammen med mennesker. Det er det beste med Lillehammer. Vi har godt samarbeid da. Ja, jeg synes vi har veldig god miljø her på Lillehammer, og god samarbeid og litt forskjellig kultur. Og jeg tror de fleste av oss kjenner hverandre her i Lillehammer menigheten. Og menigheten er faktisk veldig koselig. Vi er veldig få som gjør det lettere å liksom ha kontakt med alle. Det er veldig fint, egentlig. Men det hadde vært selvfølgelig bedre med en stor menighet, noe vi kan selvfølgelig håpe at en dag det skjer. Med den nye kirken så tror jeg at det kommer til å bli mye mer oppmøte i messene, som kan bli veldig bra. Kom til Lillehammer. Lillehammer er en flott by, det er en flott menighet, og som dere ser, vi har det deiligste vintervær. Så hjertelig velkommen skal dere være.